pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg og hjertelig velkommen til sesong 4 av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og nå vi endelig tilbake. Jeg heter Magnus Nord. Og jeg heter Odin Løsel. Og vi har også med oss Eva Brattvold i teamet vårt, men hun ikke med i dagens sending. Odin, har du hatt en fin sommer? Jeg har hatt en helt påtreffelig sommer. Det ble litt sånn andre småplaner enn det vi tenkte, men vi klarte å ende opp i en liten kjøretur rundt omkring i Norge med bobilen vår, som vi veldig glad i, så vi har hatt en fin ferie. Jeg var jo mistenkelig for dette norske været i utgangspunktet, så jeg flykta til syden i 5 uker faktisk, først hos kompisen min i Spania, og så i min egen leilighet i Tyrkia, så jeg hadde faktisk 5 ukers ferie fra Yr, og det var en god ferie, jeg påstå, når du våkner hver morgen og ikke bekymret for om det sol eller ikke. Fordelen mobil, vi kjører der, det fint ved. Ja. Ja. Du, men vi skal ikke snakke så veldig sosialt i denne podcasten, selv om det kanskje koselig det også. Det vi tenkte vi skulle ta opp i denne episoden, da, som vi har valgt å kalle skolestart 2024, hva skjedde med KI i sommer? Det jo rett og slett det som ligger i Twitteren. Hva skjedde med KI i sommer? Og Odin, du jo en av de som jeg vet ikke har hatt så mye ferie som det gjør nå, så jeg har jo følt med at du har oppdatert både i ny og ned gjennom hele juli i sosiale medier. Hva store happening fra sommeren da, for oss som har ligget på solstolen hele sommeren? Den store happeningen vel for så vidt det at Chat eller OpenAI rullede ut sin nye modell GPT-4 Omni, både i storutgaven og i miniutgaven. Og sammen med det også så sa de bare, vi setter ned prisen relativt kraftig også, og signaliserte sånn i utgangspunktet at GPT-35 Turbo, den død, slutt å bruke den, bruk 4 Omini i stedet for. Den veldig mye bedre og veldig mye billigere enn alt annet. Og så har de da på toppen da den vanlige 4O, og hele ideen med den nye serien jo at den også multimodal i den forstand, at den ikke bare leser bilder, men han kan også for så vidt forstå lyd, film og snakke og litt sånne ting. Og så har de vel rullet ut deler av dette, noe gjennom appen, noe gjennom litt API-er og litt sånne ting. Så det som vi på en måte har tilgjengelig jo ikke liksom den fulle tyngden av 4O enda, men dette begynte jo da egentlig i praksis i begynnelsen av ferien. Ja, for da var det et sånt på en måte vekkelsesmøte der de introduserte 4O, og det hadde store preg av vekkelsesmøte, og så gikk jeg ut og prøvde veldig mye av de samme funksjonene selv, og jeg ble litt skuffet. Jeg føler at nå går OpenAI litt rann i den der demo-fella som Google har gjort veldig mye det siste halvannet året. Ja, altså det er jo litt sånn spennende da, fordi at når, som du sier, det ble sånn brask og bram, og så går du under og sier, jo da, det veldig billig, og mye bedre enn 3.5 Turbo, men det liksom ikke nye sånne revolusjoner, det vel også for så vidt sagt en del korrekte ting om at 4O som språkmodell ikke nødvendigvis bedre enn 4 Turbo. Og for så vidt at GPT-4 kan ha andre kvaliteter, så her det jo snakk om at de går ut og lager ulike optimaliserte utgaver av sine språkmodeller som blir spesifikt trent eller flinke på noe, men også veldig effektive i forhold til at de kan kjøre det på billigere måter enn det de har gjort tidligere. Ja, for det vel den store forskjellen, Odin, det ikke, i forhold til mye av kritikken mot kunstig intelligens, at det bruker mye ressurser. Og ja, har jeg forstått det riktig når jeg sier at ChatGPT 4.0 Turbo mye mer ressurskrevende i bruken enn hva 4O er? Altså, det vet vi ikke. Men sånn som det blir solgt inn, så må vi nesten regne med det. Og så det jo da for så vidt at de folk som graver mer i dette, opplever også kvalitetsforskjeller. At 4O kan bomme på ting som 4 Turbo ikke bomte på. Men
samtidig så det jo ikke, altså 4O bra, men det blir liksom optimalisert til å gjøre ulike ting bra, sånn at det som en samlet opplevelse, og så må du inkludere pris og hastighet og litt sånne ting, så jo 4O og 4O Mini et veldig godt steg fram. Men at OpenAI måtte gjøre dette fordi de har konkurranse fra Anthropic, som jo på en måte hadde slapp Haiku, som var jo veldig mye bedre enn 3.5 Turbo, som gjorde at OpenAI måtte gi det et svar på det, og så kom de med Claude 3.5 Sonnet, som var jo i praksis bedre enn 4 Turbo, som gjorde at de må komme med et svar på det. Altså, det en konkurranse her som selvfølgelig pusher dette fremover. Alle disse modellene du nevner nå, det ikke alle de som tilgjengelige for den vanlige norske lærer. Og det jo mange, det jo stor variasjon i kommune-Norge nå på hvilke kommuner som faktisk tilbyr en pratebot eller en språkmodell til sine ansatte, og langt færre også som tilbyr det til sine elever. Ja. Det jo mange har tilgang til å kunne logge inn hvis de en Microsoft-kommune, så får de logge seg inn på copilotmicrosoft.com. Og da får de jo tilgang til en ChatGPT-4-versjon, uvitende for meg om det 4.0 Turbo eller 4.0, kanskje du vet det? Nei, akkurat det har jeg ikke satt meg så mye inn i, og det tror jeg kan være litt sånn ukjent også av og til. Av og til så tror jeg at Copiloten velger litt ulike modeller, alt dette går viktig, han synes svaret. Ok, så frem til nå det i hvert fall det jeg anbefalt norske lærere å bruke, fordi at da får de en kraftigere motor enn ChatGPT 3.5 som du har brukt i Randabergskolen og som veldig mange andre har kopiert fra deg, og at du får en kraftigere motor. Men nå har jo OpenAI på en måte signalisert 3.5 sin død, og på den gratis versjonen hos OpenAI, så kan du nå få lov til å bruke litt rann av ChatGPT 4.0, det ikke sånn? Det 4.0 mini du får. Bare å si det sånn, sånn at den du får gratis nå jo veldig mye bedre enn det den har vært. Og selvfølgelig gratisutgavene har jo en begrensning i hvor mange interaksjoner du kan gjøre i timen, og det har forstått betalingsutgaven også. Men som et gratis tilbud så jo selvfølgelig ChatGPT nå blitt et hakk bedre, for å si det sånn. Noe av det jeg har syntes var spennende i sommer, da, det jo når jeg har vært på ferie i Tyrkia, og der jo ikke engelskkunnskapene så veldig mye opp å gå. Så jeg har jo da fått prøvd ut i ChatGPT, riktig nok betalingsappen, med 4O, og i denne snakkefunksjonen som dyslektikeren Magnus veldig glad i, så har jeg rett og slett snakket inn ledeteksten «Du nå en oversetter», mellom en person som snakker tyrkisk og en person som snakker norsk. Jeg vil at du skal lese opp svaret ved å oversette fortløpende og lese opp høyt. Og den ledeteksten jeg har sagt inn, når jeg har vært i en butikk eller snakket med en tyrker, og det har fungert overraskende godt, men jeg synes jo den laggen, altså det at det tar så lang bearbeidelsestid og at han av og til bommer, ja. Det ganske annerledes enn hva vi så på disse demoene fra OpenAI-tjenesten i juni. Men at det fungerer, det vil jeg absolutt si at den har bestått nå, altså. Ja, og det er jo her på sånn del av disse språkmodellene, jamper navnet, vil gjøre en god jobb fremover. Jeg har jo også sett, det jo en del demoer ute fra Meta, som har jo lagt noen svære, nå har jeg glemt hva de heter, men de har jo en svær fritt tilgjengelig modell som kan jo oversette fra hundrevis av språk til hundrevis av språk, og at han gjør det interaktivt. Men de har det mer ute som en demo, sånn at det liksom enda noen må jo da tilby det som en app eller som en tjeneste i et system for å få dette til å fungere, og der er ikke, jeg har ikke sett noen som har gjort det enda. Men det jo et eksempel på at denne teknologien vil jo bli på en måte en sånn babelfish-funksjon med at den kan umiddelbart oversette fra et språk til et annet. Men det jo noen som må da sette opp den typen tjeneste
Og som du sier, OpenAI sin tjeneste foreløpig, den tenker litt før han på en måte skjønner hvordan han skal få lest teksten opp på et annet språk. Så når jeg sto i en butikk med denne her og snakket inn på norsk til telefonen min, og så ble det bare stille, da så jo den butikkansatte veldig rart på meg i de 5-10 sekundene før han begynte å snakke tyrkisk, for å si det sånn. Ja. Er det andre kule ting som har truffet deg i løpet av sommeren? Ja, altså, jeg pleier alltid å plage Microsoft litt. Altså, og det er knyttet til at nå 4O kom. Og, men det som jo litt utfordringen da, det at 4O kom hos OpenAI. Og så det jo da, som jeg har forstått nevnt, at en del kommuner og fylkeskommuner og dermed kan få KI tilgjengelig til utdanningssektoren, de kjøper jo KI-tjenestene sine i praksis fra Microsoft Azure. For Microsoft har jo en god avtale med OpenAI, og det er jo som da kan drifte OpenAI sine løsninger på sine Azure-tjenester. Og det er jo det som kommunene stort sett har kjøpt, og derfor har de tilbudt Turbo 3.5, og noen har også tilbudt 4 Turbo. Og for så vidt det med Randeberg også har en stund, men vi gikk vekk fra Azure, fordi jeg opplevde at OpenAI ga meg de nye tingene raskere, og i praksis også til en billigere pris, altså OpenAI satte prisen ned fortere på tjenestene sine. Og det ser vi for så vidt nå også, at i det da OpenAI kom med 4O, så kunne vi i Randebergskolen bare, ok, vi bruker OpenAI sin tjeneste, vi bare kobler på 4O Mini i stedet for 3.5 Turbo, umiddelbart. Og så så jeg at det skjedde noe litt sånn i skolen Norge. Noen kommuner, de var også sånn, åja, vi også bruker OpenAI, så vi kobler oss på det. Og så er de kommunene eller de tjenestene som bruker Azure, de må nå vente til Microsoft kan tilby 4O og 4O Mini via API-greiene sine på sine serverparker, sånn at de kan kjøpe det. Og meg bekjent så gjør de ikke det enda. Og jeg snakket bittelitt med Microsoft, eller bare i kontakt med dem, og de sa at jo, du skal få det samtidig. Og så spurte jeg ut for deg litt, ja, hvor da? Og så ble det litt sånn klart, nei, du kan få det på noen USA-steder, men bare i USA og bare via AI Studio til Microsoft, som ikke er sånn API-basert. Altså, du kan ikke koble opp egne tjenester, du er nødt til å bruke det liksom via Microsoft sine nettsider for å få tilgang til det. Så om skoler som bruker Azure nå til oppstart i høst, vil ha tilgang til 4O Mini, det tror jeg det veldig mange som ikke har. Og det betyr at de vil da fortsette å bruke gammel teknologi nå med nye skolestart. Jeg tror jo at det ligger en baktanke fra Microsoft på dette, fordi at nå har jo Microsoft lansert en betalingsversjon av Copilot, det de kaller for Copilot Pro. Når jeg skulle logge inn på den i slutten av juli, så anbefalte de meg å gå over til Copilot Pro med min private Microsoft-konto, og det ville de ha 259 kroner måneden for. Og da begynner vi å komme opp i de prisene som ChatGPT koster, og da ville jo jeg absolutt foretrukket betalingsversjonen av ChatGPT kontra betale Copilot Pro. Og jeg tror også, Odin, at jeg vil fraråde norske lærere fra å gå for privatversjonen av Copilot Pro, fordi at hvis du skal få den fulle nytten og av den muligheten som ligger i den pakken, da må du på en måte gå all in og laste opp alle dokumentene dine, alt du har av filer, slik at den kan trenes opp på hvem er Odin Nøsen eller Magnus Nord, og så trenger den e-posten din for å kunne hjelpe deg å svare på den e-posten. Og av GDPR-hensyn, Odin, så tror jeg ikke det er grei skuring å ta med seg alle dokumentene dine over en privat tjeneste, for da gjetter jeg på at det kommer mye korrespondanse med foreldre, elever, elevers navn og informasjon, som ikke vi har lov til å flytte over til en privat tjeneste. Hva din vurdering av det? Her kan det en egen episode. Ja, ok, da tar vi den senere. Nei, men det er altså, teaseren, for den også var rett før ferien nå, var jo at NTNU slapp jo
rapporten sin, som de har lagt i samarbeid med datatilsynets sandkasse om KI, der de jo har gjort en vurdering av vel, det er så mange navn her, men det er vel Microsoft 365 Copilot. Helt riktig. Og som er jo for så vidt litt det som Copilot Pro, Microsoft Copilot Pro egentlig er for en privatperson. Altså det at det på en måte du tar KI, og så blir det liksom en sånn grunnbjelke i på en måte hele Microsoft 365-løsningen. Og den rapporten fra NTNU er spennende og god lesning for folk som har lyst til, ikke nødvendigvis veldig sånn teknisk innføring, men å bli utfordret til hva er det denne typen tjenester gjør med en organisasjon? Og de går ikke inn og sier at Copilot, altså Microsoft-produktet er usikkert eller ikke, altså Microsoft har selvfølgelig orden på tingene sine og gjør ikke gale og ulovlige ting, men det er ikke dermed sagt at en organisasjon kan begynne å bruke dette sånn helt uten videre. Og vel, det er jo hovedlinjen i konklusjonen til NTNU er på en måte at det, i den form som Copilot, eller Microsoft 365 Copilot, igjen navn kan være litt rodete, har og mulighetene som ligger der, så ser de at organisasjonen NTNU vil slide med å kunne bruke det på en lovlig måte. Men vi må også si at dette er en foreløpig rapport fra denne gruppa som utreder, og NTNU jobber med denne rapporten sammen med datatilsynet. Ja. Så jeg tror jo på en måte det kommer til å være portåpneren eventuelt, når de sier tommel opp eller tommel ned, eller hva som holder på plass i sin neste rapport, det kommer være det som bestemmer om norske kommuner, fylkeskommuner, universiteter og høyskoler kommer til å slå på denne tjenesten eller ikke. For dette blir et grundig stykke arbeid, og vi skal jo fortelle at lederen for den gruppa har vi invitert til podcasten og kommer i løpet av høsten når de begynner å nærme seg publisering av rapport nummer to. For det var egentlig det jeg skulle fortsette med av konklusjon, det er at vi lærere, vi må vente til Copilot for Microsoft 365 kommer, slik at vi får GDPR-en og personvernet på stell, før vi kan begynne å bruke det faglig gjennom jobben vår. Da. Så vet jeg også at det er dårlig økonomi ute i Skole-Norge akkurat nå, og det er en relativt høy kostnad per lærer, per elev, for å skulle aktivere dette her, så jeg tror at mange kommuner velger å ikke gjøre det rett og slett av kostnadshensyn. Ja, det er jo en helt hinsides kostnad. Altså, det er jo 300 kroner måneden per bruker, eller 3000 kroner i året per bruker. Og det betyr jo at det skal godt gjøres å vise at du har en tilsvarende effekt i innsparing et eller annet sted der dette blir vist i forhold til den pris, altså prislappen som du har, hvis alle ansatte i en organisasjon skal få tilgang til dette. Du er jo ikke så veldig fan av Microsoft. Jeg er jo fan av Microsoft og bruker det ganske mye, men jeg føler jo nå at vi blir litt sånn akterutseilt, for nå begynner Copilot-knappen å komme i veldig mye applikasjoner. Hvis du har den nyeste Windows 11-versjonen, så ligger den egen Copilot-knapp nede i Windows, og alt dette er jo gråa ut fordi du ikke har gått inn denne avtalen på en måte. Og jeg har ikke gått forskningsmessig til verks på dette her, men jeg sitter og føler nå at i hvert fall på bildegenerering har Copilot Microsoft.com blitt dårligere i løpet av sommeren. Vi snakket jo det om Odin, at ChatGPT sannsynligvis skrudde ned tilbudet i gratisløsningen og ChatGPT OpenAI tilbød betalingsløsningen, og jeg mistenker at Microsoft har gjort noe av det samme, at du har færre spørringer i samtaletråden din, og jeg synes rett og slett at bildegenereringen har heller gått i negativ utvikling enn positiv utvikling gjennom sommeren. Ja, det kan jo være på en måte, men det som jeg tenker kanskje er en sånn større utfordring, det er vel at DALL-E 3 som ligger og putrer i bakgrunnen der fra OpenAI. Det kan jo hende at Microsoft har satt opp sin egen, det vet jeg jo ikke. Altså, da skjer ting også så fort på billedgenereringssiden. Altså, Midjourney oppdaterer jo hele tiden sin løsning, og det kommer stadig
nye open source løsninger som også bare blir bedre og bedre, som en del da tar selvfølgelig tar i bruk i forhold til teknologien de brukte sine ting. Så her det jo også et kappløp som foregår litt sånn i det stille, så innenfor video så skjer det jo også store ting, selv om jeg mener personlig at videogenerering enda et legetøy. Men det en arena der på en måte som så ja, ting utvikler seg fort, men jeg tenker at det ikke et sted der du på produksjonen, og bilder et sted der du kan begynne å bruke det i produksjonen, som for så vidt Adobe har vist. Vi har fått en del kritikk på at vi for mye nerdesnakk, så da tar vi litt sånn ordforklaring. Nei, DALL-E 3, det altså den bildegenereringsdelen av multimediastøtten i ChatGPT fra OpenAI, som lager bildene, og det bruker både OpenAI sin ChatGPT og muligens, trolig, Copilot foreløpig. Vi venter jo spent på at vi skal gå for versjon 3-4. Vi vet vel ikke når den kommer, men det var et stort syvmilsteg når den gikk fra 2-3, så vi kan jo håpe på samme syvmilsteg når disse introduserer neste versjon av den, når vi får trent opp neste generasjon. Og så snakket du om Midjourney, der har det jo også skjedd en del utvikling gjennom sommeren. Jeg betaler for bildegenereringstjenesten Midjourney. Og de har gjort noen smarte ting. De var jo inne i en sånn snakketjeneste som nerder bruker tidligere, men det vi kaller et ganske vanskelig brukergrensesnitt. Ja. Og så flyttet de over i et webgrensesnitt som alle de som hadde laget over 1000 bilder i den gamle versjonen av Midjourney fikk lov til å bruke, men i løpet av slutten av sommeren nå, så åpnet Midjourney for at nå kan alle få bruke websidegrensesnittet. Og det både positivt og negativt, tenker jeg. Det ene jo at da slipper du å se 1000 andre sine bildegenereringer, men du mister også muligheten til å se gode ledetekster som andre har skrevet for å lage dine egne bilder og lære hvordan du skriver ledetekstene. Der tar du feil, Magnus. Okay. Hvis du har tilgang til Midjourney sitt webgrensesnitt, som jeg har hatt en stund, så får du får en sånn explorer-mode der du kan se alt som alle andre lager, og da får du også se ledetekstene de, så du kan søke effektivt i bildene de, og litt sånne ting. Så du har alt tilgjengelig som alle lager. Men det er helt riktig, men det som var før, vet du, det var at du måtte sitte og vente på dine egne bilder blir generert, og da så du og tittet på ledetekstene til alle andre hele tiden. Den var mer dyttet opp i ansiktet på deg hele tiden. Det gjorde ikke jeg, for jeg hadde min egen kanal der jeg hadde invitert inn Midjourney-botten, så jeg snakket med han der. Så jeg bare min egen folk. Men, ok, da nørde vi igjen her. Men det som også kom i slutten av sommerferien til Midjourney, det var også en egen billededitor. Altså et helt grensesnitt for å redigere i AI-bilder med å kunne da fjerne bakgrunner, eller du bare går og markerer et sted og sier at denne bakgrunnen vil jeg fjerne, og så lager du en ny prompt og sier at jeg vil fylle inn med dette. Altså hele prosessen rundt billedbehandlingen i Midjourney er nå flyttet til et veldig godt webgrensesnitt, der du på en måte alt det tungvinte greiene som var før i Discord, som jo tjenesten som de brukte heter, det er på en måte nå blitt enkelt i et webgrensesnitt, og det er jo en stor fordel for å få gjort litt mer sånn effektiv jobbing. Der vil jeg jo trekke fram voldsom forbedring også på vanlig ChatGPT fra OpenAI i 4.0 og 4.0. Denne funksjonen som du genererer et bilde, og så kan du forandre på deler av bildet med en ny ledetekst. Jeg har et eksempel jeg lagde til jeg skulle... Noe av det jeg mener er det som ChatGPT og språkmodeller bringer best på bordet i forhold til eleven, er jo det at de kan få en samtalepartner som de kan snakke med når læreren ikke er tilgjengelig. Mm. Og så skal jeg prøve å lage et visualiseringsbilde av dette. Da sa jeg, jeg vil at du skal lage et todelt bilde. I bildet til venstre skal det være en gutt som gjør lekser hjemme på rommet med bok, papir og bøker. Og i det høyre delen skal det være en jente som sitter og studerer og er glad og fornøyd. Jeg sa at gutten skulle være sur og grinete. Og så snakker med en
virtuell avatar på en PC-skjerm I et relativt teknologisk barnerom, skrev jeg. Og jeg fikk I utgangspunktet et veldig godt bilde. Det var bare to problemer. I bildet til venstre av denne gutten, så var han smilende fornøyd. Gutten som satt og jobbet med analoge gamle metoder. Og I bildet til høyre, så var det en elev til som satt på en pult bak denne jenta som snakket med en fantastisk visualisering av en avatar. Og da gikk jeg løs med den nye funksjonaliteten som nå ligger I ChatGPT, at jeg merket ut ansiktet til gutten, og så skrev jeg sint og sur, og så gjorde de ansiktet til sint og sur, og da ble det mye mer gretten med en gang, og så gikk jeg bort på denne jenta som satt I bakgrunnen på i del 2 der, og så skrev jeg, markerte jeg det området der hun satt, og så skrev jeg kylle I stedet for den eleven som satt der, og da fikk jeg mye raskere følte jeg det visualisering, det bildestøtten jeg ønsket, enn å hele tiden prøve å lage nye ledetekster for å spesifisere det som skjedde da. Så det synes jeg et godt skritt fremover for å få lage de gode illustrasjonsbildene. Jo, men det jo det jeg tenkte også som en ting som, som ikke nødvendigvis skjedde I sommer, men det en utvikling som nå har skjedd det siste halve året, og som blir på en måte enda mer spisset med en del av de tingene som jeg har nevnt. Altså, det skjer ikke nødvendigvis så mye med selve teknologien bak. Altså, KI-ene blir bedre, ja, men de blir liksom sånn stegvis bedre, det ikke sånne store hopp. Det blir mer sånne små hopp, men ok, ting blir bedre hele tiden. Men det som på en måte har vært veldig tydelig at kan vri en del konkurranse nå, det grensesnittet, altså selve prateroboten, hvordan den virker. Det jo for så vidt som du nevnte I ferie, at appen til OpenAI jo på en måte takler og blir lest til å snakke høyt. Anthropic sin Claude, og grensesnittet altså hos Anthropic, som en annen leverandør, den har jo et fabelaktig kodegrensesnitt, der han kan på en måte, du kan be AI-en om å lage et dataprogram, og så kan prateroboten bare dele på en måte vinduet I to, der du har liksom samtalen I den venstre siden og på den høyre siden, så kjører han det programmet han har lagt. Sånn at du hele tiden kan be han om å endre programmet, og etter hvert som han endrer det, så kan han også kjøre det der og da. Som jo på en måte en sånn himmelvid forskjell, I stedet for bare at han koder ting. Og så må du på en måte ta koden, og flytte det over I det som det skal kjøre, så kan på en måte plutselig prateroboten gjøre alt I ett vindu. Nå det nok mange lærere der ute som opptatt av programmering I skolen, som spør hvor får jeg tak I denne Anthropic da, Odin? Ja, det jo Anthropic.ai. Altså, det ikke verre enn det. Og den tilgjengelig for nordmennene også? Ja, ja, ja. Det ikke et problem. Men ikke sant, altså, og så sier du, men som du sier også, så har jo da ChatGPT endret sitt grensesnitt, så du kan redigere bilder, og så har jo Google begynt å ruske litt med Gemini, der du kan laste opp filmklipp, og analysere filmklipp for deg, og litt sånne ting, som du på en måte får at selve prateroboten, og egenskapene til prateroboten, begynner også å bli på en måte like viktig som selve teknologien bak, fordi at teknologien har på en måte kanskje nådd et slags, ikke nådd et platå, men han har nådd et visst nivå, der på en måte, det på seg verktøyet som bruker KI-ene, begynner å bli vel så viktig som selve KI-en. Og det utvikling som skjer, og det da jeg skal nå fylle på, og så og tenke litt sånn fremover episoder også, som vi kommer til å snakke om, Og det betyr jo litt at det som vi tilbyr I skole, vil også nå handle om hva kan han gjøre. Så vi har jo satt opp på programmet at noe som jeg har satt I drift nå I KI-skolen, eller KI I Randaberg-skolen, jo det at ingen av oss som tilbyr ting til skole enda, har tilbytt prateroboter som koblet opp til internett. Altså vi har bare hatt prateroboter som bare bruker språkmodellen, men de kan ikke gå ut på internett og hente noe. Det jo vanlig hos ChatGPT og Bing, eller Microsoft Copilot og Google sine. De kan det, men det med å tilbytte I skole, det har ikke vært en ting. Men det har jeg nå satt I drift I KI Randaberg-skolen,
Og vi skal ha en hel episode om egentlig hva er forskjellen på dette? Hva en praterobot uten tilgang til internett? Og hva en praterobot med tilgang til internett? Og hvordan fungerer denne som har tilgang? Og hva betyr det for elevene? Og hvordan kan vi vise dette til elevene og for å få på en forskjell sånn at elevene skjønner hvordan en praterobot med tilgang til internett egentlig funker? Det kommer vi med en egen podcastepisode med innen en måte. Jeg vil bare ta opp tråden din litt på dette med brukergrensesnittet. For meg som dyslektiker, som regel bruker mikrofonen min som verktøy for input til datamaskinen, så synes jeg at Microsoft Copilot fungerer veldig bra med at de har en mikrofon du kan trykke på og snakke inn, og hvis du snakker inn, så leser den tilbake for deg. Det synes jeg veldig bra. Det samme har Gemini. Den har også denne mikrofonen som du kan snakke inn, og der synes jeg at ChatGPT og OpenAI ligger skikkelig bakpå. Det irriterer meg ganske mye i hverdagen i og med at det den språkmodellen jeg bruker mest. De har en fin støtte i appen sin på at der fungerer det alldeles glimrende, men i webgrensesnittet, når man på en webside, så kan du fremdeles ikke snakke inn til ChatGPT i et webgrensesnitt. Så da må jeg gå og trykke på hurtigtasten i Windows 11, Windows-tasten og H, da får du opp en sånn stemmestyring, og da kan jeg snakke inn mine kommandoer til ChatGPT, men den leses da ikke opp. Så her det en stor pluss til Gemini, og stor pluss til Copilot, og en veldig negativ greie, tenker jeg, for dyslektikeren i webversjonen av ChatGPT akkurat nå. Ja, jo, men det derfor jeg sier, det på en måte et sånn steg videre i en del av dette som jeg tror kommer til å komme og bli viktigere. Og da det også sånn, hvor mye skal vi avspeile dette i våre løsninger i skole? Nå vi jo snart ferdig med ferien vår, og vi skal opp med skolestart. Og Odin, både du og jeg har jo hatt travle oppstartsuker. Jeg har vært Norge rundt og holdt foredrag. Hvor mange foredrag ble det på deg i åpningsuka? I planleggingsuka så ble det 10 foredrag. Ja, der slår det meg. Søren og jeg har slått til en granse. Det ble bare 6 foredrag på meg, men det ble på til sammen 3000 lærere. Slår du den? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tror ikke det. Altså, jeg har etter hvert mange sånne digitale foredrag. Og da det liksom fra store grupper til små grupper, og ikke alltid jeg ser hvor store de eller små de heller. Så, men altså, det har ikke vært 300 stykker på hver samling av de 10, så der vinner du. Ok. Det som jeg har gjort nå, så jeg pleier å sitte oppe på høyskolen og på min høye pinestall, og litt ute og møte lærere, men flere av mine foredrag har vært lange og workshop-preget, så jeg har fått oppleve hvordan lærere bruker teknologien. Vi har lagt opp det mye hands-on, prøve i hendene selv. Og da er det han, det der Ethan Mollick, som vi har sitert mange ganger i denne podcasten, han sier jo at du må prompte i 10 timer før du kommer opp på et nivå der du virkelig skjønner hva denne kan hjelpe deg til i hverdagen, denne chatboten eller denne språkmodellen. Og konklusjonen min at veldig få lærere i Norge har på halvannet år kommet opp i 10 timer ennå. Og så sitter jeg også og tenker at i disse workshopene jeg har hatt, så er det en faktor som ikke jeg har tenkt så mye på det siste, som jeg selvfølgelig burde ha tenkt på, og det er jo at den generelle digitale kompetansen hos læreren er så lav at den ikke klarer å ta i bruk språkmodeller heller. Du nevnte det før vi begynte innspillingen, så har jeg liksom tygget litt på det i håpet. Jeg tror ikke det står på det, eller... Nei, jeg tror ikke det står på den digitale kompetansen, de digitale ferdighetene, i spesifikt det som gjelder språkmodeller. Altså det å ta i bruk ny teknologi, altså det å sette seg ned og finne ut hvordan virker denne nettsiden, som de aldri har brukt før, og der de må legge inn et bankkort, eller de må registrere et brukernavn og passord, eller de skal få han til å lage en sang eller video eller et eller annet, så kan jeg være med på at en litt sånn generell digital
eller om de er vant med å bruke digitale verktøy eller ikke, kan bety en del. Men det med på en måte sette seg ned og bruke en språkmodell, hvis de først har den foran seg, det handler nok mer om, som du sier, hvor mye har de brukt akkurat en språkmodell? Altså, har de så det og lekt med den i 10 timer, eller har de bare så vidt sett den på et kurs? Det tror jeg er en sentral del av dette. Og jeg skal ikke stikke under en stol, at det har jeg sagt en del ganger, sikkert her i podcasten også, men når jeg snakker om KI Randebergskolen og det vi har gjort der, hele ideen der var jo at terskelen, den tekniske terskelen, skulle være så låg at det ikke var et spørsmål engang om en lærer eller elev er i stand til å bruke selve tjenesten. Altså, det bare, kom deg inn på denne nettsiden, og så skal du få til resten selv. Og det er jo selvfølgelig gjort med vitende vilje, at det kan der begrense med hvor du kan legge den tekniske lista for å få at folk skal bruke en tjeneste. Så at det har noe med det å gjøre, ja, det har det. Men jeg tror det er mer en sånn, at lærere ikke tar i bruk en sånn vel av KI-tjenester, det kan nok ha med teknisk kompetanse å gjøre. Men jeg tror det er vel så mye med at dette er en ny type teknologi, det er en ny måte å forholde seg til ting i undervisning på, som de trenger veiledning og modellering på, rett og slett. Absolutt, så jeg har jo sett når man sitter sammen med kollegaer og lærere av kollegaer, titt hva jeg fikk til, så er det en veldig sånn glede hos den læreren som får laget noe fint, og så kommer veldig mye av kollegaene som sitter rundt, hva fikk du til for noe, og så lærer de forhåpentligvis av hverandre. Den ser jeg en veldig stor overføringsverdi på. Men jeg tenker også begrensningene er, sånn som jeg skal si det i tre da, så er det, jeg mener at det er den digitale kompetansen som ikke er jevn nok, så er det dette med, som jeg sa, at du ikke har lekt nok de 10 timene du trenger med å leke med språkmodellen, og uttaler deg veldig bastant etter 5 minutter. Og så, til slutt, så er det jo også tilgjengeligheten noe din, fordi at en ting er jo lærerne, de fleste lærere har noe tilgang, men det er vel så gærent stilt i Norge akkurat nå, at det er fremdeles nesten halvparten av kommunene som ikke har tilgang til en språkmodell. I videregående så er det heldigvis en del av. Men i grunnskolen så er det vel faktisk mange, og mange av de store har vel ikke helt kommet ombord ennå? Nei, det er meg bekjent, så er det liksom, Oslo har vært på banen en god stund. Nå kommer vel Stavanger springende, men jeg tror vel enda Bergen, Trondheim, Sandnes, uten termonen for full. Drammen vet jeg ikke helt om de er på plass ennå, om de kommer på plass, det er liksom, det er ikke sikkert. Så, og resten av kommunen Norge, da tror jeg det er en sånn lettere og salig blanding, der noen har begynt å bruke skolebot, noen bruker, har lagt en kopi av KI Randebergskolen, noen har et samarbeid med Sikt sin praterobot, som skal komme opp nå i disse tider, og så det er ikke noe sånn godt, du kan ikke si at dette er en bølge som på en måte bare nå skyller ut ved grunnskolen Norge. I forhold til at ting blir tatt i bruk hverken på godt eller vondt, og det er litt det som jeg skal sitere en rektor her på Randeberg som for så vidt sa at det, hvis du ikke forholder deg til dette, så gjør du ikke jobben din, og selvfølgelig da, du kan ikke skylde på en lærer som ikke har tilgang til dette, da kan du ikke forholde deg til det, men altså, du må som pedagog inn i en skole hver dag der dette er en teknologi som stadig har eksistert blant eleverne i 2 år. Så må vi som pedagoger forholde oss til dette og begynne å relatere det vi gjør i undervisningen vår til at denne typen teknologi finnes der ute. Og da skal jeg putte inn litt snikreklame, tenker jeg, for den kompetansen som vi må ha for å kunne håndtere teknologien, da, den er det jo ikke alle som sitter på, og Odin, du og jeg har jo laget et kurs i pedagogisk bruk av IKT på Høgskolen Østfold, som vi valgte å dele med alle. Hvis du går på bit.ly/KI-skole, så ser du den åpne modulen vi har laget sammen med Eva Brattvold, som er tilgjengelig for alle. Nå har jeg gjort en massiv oppdatering av studiet mitt, som heter Innføring i IKT, som er det jeg er fagansvarlig for, og drive med til daglig på Høgskolen Østfold. Dette er et sånt MOOC-nettbasert studium,
som du kan studere fra hvor som helst I Norge, der alt fleksibelt og åpent. Og der det nå masse KI som inkorporert I dette studiet, og det kan du ta. Det på 15 studiepoeng, og det fleksibelt opptak fram til 15. September. Og vi har også andre nettstudier som oppgradert massivt gjennom sommeren på kunstig intelligens. Vi har studiet om nettbasert og fleksibel undervisning, som også har søknadsfrist 15. September. Og vi har også dette studiet om digitalisering for skoleledere som ligger tilgjengelig hos oss. Så hvis du vil øke kompetansen din, så det full mulighet å gjøre det med studiepoeng, men vi har selvfølgelig også helt åpne versjoner av de studiene vi har laget som alle kan bruke og lære av. Så hvis du vil titte litt på det studiet jeg har laget dette semesteret med masse nytt KI, så kan du gå inn på bit.ly/ikt-mook-open. Så vil du få tilgang til det innholdet vi har laget I sommer og I vår, slik at du kan bruke det til din egen kompetanseheving, og du kan også prøvekjøre kurset før du eventuelt vil du blir formell student hos oss. Det var første gang vi reklame I denne podcasten, Odin. Hva tenker du videre om høsten, og hva det du sitter og venter på? Nei, jeg sitter jo, altså nå tenker jeg på en litt sånn større omorganisering og oppgradering av KI Randebergskolen. Det det jeg sitter på en måte og tenker at jeg har lyst til å gjøre noen grep som handler om funksjonalitet, og jeg har også lyst til å gjøre noen grep I forhold til det å få tag I å lage og samle gode systemledetekster og gode eksempler på ledetekster. Altså gode systemledetekster, det vil stort sett være da for elevene. Men også gode ledetekster vil være hvordan lærere kan kan vise elevene hvordan de kan bruke noen ledetekster I arbeid selv, men også en del ledetekster for lærere I forhold til det å kunne produsere ting som de kan bruke sammen med elevene. Altså det å på en måte putte mer innhold inn I KI Randebergskolen enn bare at dere prater og boter. Det litt innhold, men jeg har lyst til å få mer. Og så har jeg lyst til å gjøre en del tekniske ting, som jo for så vidt vi allerede har gjort, det med å få tilgang til internett. Og så det et par andre ting jeg også lurer på, som kanskje vi kan snakke om senere en gang. Jeg vil også gi deg ros fra min turné rundt I Norge, der jeg møtte mye lærere som praktisk brukte det, og cctenkemotoren.no, den siten du har gjort, som da en kopi av Randebergskolen som alle kan bruke, den synes jeg veldig fin når jeg skal forklare bort hva en systemledetekst Så det synes jeg veldig eksemplarisk at når du går inn på dette enkle brukergrensesnittet du har laget, så kan du trykke på vis systemledetekst, altså vis den teksten som ligger inne I chatbotten før du skal begynne å bruke den. For det synes jeg har vært veldig lærerikt for når jeg jobber med lærere I videregående skole, så kan jo de I NDLA nå lage sine egne systemledetekster. Og da det veldig greit og sikkert å begynne med en av systemledetekstene du har laget, og så tilpasse den og prøve å utvikle den videre selv. Og også noe av den store sommernyheten, eller den jo egentlig fra juni, det at hvis du skal lage en egen chatbot I NDLA sin versjon, så kan du nå koble på ChatGPT-4 som motor for genereringen av chatbotten, og ikke bare 3,5 som det var tidligere. Jeg synes likevel at det har stor potensiale på hvordan man skal fordele denne chatbotten videre til elevene. Der synes jeg kanskje NDLA har litt å gå på, fordi at det var litt kronglete å lage en fil som man så må dele elevene, og så må de klikke på fila. Hos deg, Odin, så det vel sånn at du kan lage en lenke som du Nei, deler. Ikke enda, men det målet. Det målet, ja. Ja, akkurat nå så det at jeg som I systemet, må lage en egen robot og som da kan deles ut etterpå som en URL. Men det har sine fordeler og det har sine ulemper, så jeg lefler med tanken om å lage et system der en lærer fritt kan lage sin egen robot, og at roboten ikke blir predefinert, men blir definert av opplysninger som står I en URL. Sånn at du får en veldig fleksibel løsning, men det jobber jeg med. Der jo kanskje KI Oslo-skolen, kanskje eksemplariske og frontrunners I sånne trenende, fordi at
alle lærere I Oslo-skolen kan gå inn og lage sin egen chatbot basert på en systemledet tekst. Og da anbefaler jeg alltid Odin sin ressurs for å lære hvordan disse skal bygges opp. Men så kan de lagre det, og når de lager den, så har de også et valg under der de får opp automatisk alle de klassene de underviser. Mm. Og så kan du haka hvilken chatbot som skal være tilgjengelig for hvilken klasse. Og der synes jeg det veldig lav brukerterskel da. Når eleven logger seg inn på KI I Oslo-skolen, så har læreren tildelt hvilke chatbotter de skal kunne se, og man gir også eleven mulighet til å lage sine egne chatbotter. Det tror jeg viktig for å selv å kunne forstå hva dette er for noe. Mm. Så kred til Oslo-skolen der. Da tror jeg vi skal gå inn for landing, Odin. Skal vi si noe om temaene våre videre I de neste episodene? For vi har jo brainstormet litt om hva som kommer. Ja, vi kan vel tease litt I alle fall på det vi vet vi kommer til å snakke om. Og der det vel, jeg hever meg vel for så vidt ut på før ferien. Jeg har jo hatt en del eksamener rett før ferien. Som til meg var, noen av det var hjemmeeksamener, og hva gjør en dude som kan litt mye om kunstig intelligens når han skal ha hjemmeeksamen på UH-nivå? Jo, da har han jo, og jeg kan bruke KI, jeg vet hvordan jeg bruker KI. Jo, da bruker du KI. Så vi har vært innom I denne episoden tidligere, så skal vi tilegne en egen episode med chatbot med internett versus uten internett. Mm. Vi skal gå litt I dybden, selv om vi har hatt en episode av dette tidligere, så skal vi nok en gang gå inn og se litt mer I dybden på cctenkemotoren.no. Ja, og så skal vi vel være litt aktuelle hvis vi får med oss en gjest og snakke om KI og krig. Det skal vi prøve å få til. Vi skal få lure på hva det har med pedagogikk å gjøre, men det skal vi få til. Vi skal prøve å, vi har invitert med NDLA inn, for der kommer det snart noen oppdateringer. Når de på plass, så kommer NDLA inn og forteller om hva den nye funksjonaliteten I chatbotten til NDLA. Ja, og så har vi jo, som jeg har touchet innom nå, når vi får se litt ut over høsten og hva som skjer, så hadde det vært spennende å snakke om innføringen av KI I skolen nå 2 år etter ChatGPT så dagens lys. Om liksom, hvor status? Det bare masse ildsjeler som enda springer rundt og ildsjeler? Eller skjer det noe litt sånn systematisk I skolenorge? Vi har et mål om å prøve å slippe en episode I uka frem til vi tar juleferie. Om vi faktisk klarer det, det vil tiden vise. Takk for at du hørte på podcasten Pedagogisk Intelligens med Odin Nøsen og Magnus Nord I dag, og så får du ha en fortreffelig dag videre.